bak Kobayashi som leder. Her også kan vi få et godt hopp. Også Jan Høll kjenner Lillehammer godt. Det ikke ofte på Lillehammer å ha treningssamlinger. Ja, kjempehøy der, og dette blir langt! Dette er langt, og der han dyp når han kommer fra den høyden. Dette må da være dagens lengste. Vi hadde 140 meter på Eisenbichler. Vi nærmer oss bakkerekorden nå. Den på 146, 142,5.